Hei, jeg heter Kristine og er daglig leder her hos Finnfolk. I dag skal jeg vise dere hvordan man krøller ned et tak og hva slags produkter man trenger til det for at frisyren skal holde helt til neste gang du skal vaske det. Thelma Shape 2-in-1, et must når du skal krølle håret. Den både varmebeskyttende og hårspray som gjør at krøllen holder godt. Og man må spraye passé for å få på varmebeskyttelse og det holdet du trenger for at krøllen skal sitte hele dagen. H. Simonsen retteren eller stylingen som man både kan rette med og krølle med, lage bølge med. Det som viktig er å trekke gjerne litt nedover, hvis man ikke vil ha veldig, veldig krøll. Og så må man la krøllen være til den har fått avkjølt seg. Det viktig å ikke ta en alt for stor hårdel eller passé, slik at du har kontroll på å få med deg alt håret. Tanga setter jeg vertikalt og vrir rundt en gang. Og så trekker. Og veldig viktig å få med seg tuppene. De må også med. For å få fine krøller som henger fint sammen, så tar man fra venstre side mot bakhodet, fra høyre side. Varierer litt på veiene du krøller håret. Spesielt bak her, så ikke du bare får at krøllen går én vei. Og som sagt så er det viktig å la krøllen være til den har fått avkjølt seg. Hvis du synes krøllen har blitt litt for mye eller noe sånt, bare la den være. Ellers så drar du krøllen helt ut. Og dette skal vare helt til du vasker den. Tror det viktigste av alt med å lære seg dette her, er at det krever litt tålmodighet og øvelse. Når krøllen er avkjølt, da kan man begynne å greie det med fingrene eller en børste eller Glentex trengs for å gi volum i bånd. Der har man lett for å bli litt flat. Løfter håret opp, sprayer i hodebunnen, så du får løfta. Det er der man trenger volum. Det blir som en slags tuperingseffekt. Masserer produktet litt ned i hodebunnen. Får man litt løft og litt mer hold. Når du har latt krøllen få avkjølt seg helt, så kan du trygt gre gjennom håret, og da får du fine, naturlige krøller.